Vi kaller oss for Happy Feet fordi at vi går med glede. Det er glade føtter ute på tur. Stafett for livet er en mulighet til å støtte Karianne, som vi går for, og for alle andre som er kreftsyke. Jeg tror det for mange er vanskelig å vite hva man skal bidra med når noen blir syk. Og dette arrangementet er veldig spesifikt. Det er en ting. Det er noe du kan utføre. Karianne, en venninne av oss, fikk kreft i slutten av 2018. Og så var hun ferdig med kreftbehandlingen sin rett før Stafett for livet i 2019. Så da ble det laget i lag. Og så har vi da vært med etterpå. Vi får jo ikke bidratt på noe annet, så kunne være med å gå rundt og vise frem at vi også vil vise at vi bryr oss, da. Når du føler deg litt sånn maktesløs på hvordan kan jeg bidra, hvordan kan jeg vise at jeg bryr meg og at jeg tenker på dem. Det er liksom, det er ikke så mye vi får gjort, men akkurat dette er en fin måte å ta med hele familien og vise at vi står sammen i en tid som har vært tøff. For laget vårt så er det to og to som går hver time, hele døgnet i 24 timer. Mange går gjennom hele dagen, og så har vi minimum to stykker som også går hele natta. Og så avsluttes underholdningen kvelden med lysposer. Vi skriver på hilsener på papirposer og tenner lys. Både til minne om og til støtte for dem som er rammet av kreft. Dagen i dag har vært fin. Veldig følelsesladd. Ja, masse inntrykk. Laget jeg er lagleder for, Team Happy Feet, har jo 44 deltakere. Og det varmer jo mitt hjerte at det er så mange som stiller opp for en sak jeg brenner veldig for. Det var jo de 44 som i utgangspunktet dannet laget mitt mens jeg var syk. Så det betyr all verden. I dag så gleder jeg meg mest til samholdet, det å møte folk, snakke med folk, både de fightere som er her og alle dem som går. Veldig koselig sosial setting her.